Juni er pride-månedene. Det er fest, det er glade folk i gatene og på torg, men det er også en kampmåned. Og det er fortsatt nødvendig å kjempe for skeives rettigheter. Rødt støtter at alle skal kunne leve frie liv. Friheten til å være den du er, til å være glad i den du vil, til å være sånn som du er. Og selvfølgelig så støtter Rødt at skeive skal ha de samme rettighetene som ikke-skeive, til å gifte seg, til å få barn, til å være foreldre som medmor eller medfar. Men dessverre så er det også veldig mange skeive som opplever hat. På skolen, på sosiale medier, på jobben, på gata. Derfor er det kjempeviktig at vi styrker det utrolig viktige arbeidet som gjøres av Rosa Kompetanse og de skeive organisasjonene selv. Vi vil alltid støtte opp under at mennesker skal kunne få være den de er, at vi skal ha et samfunn som er inkluderende, og at alle skal ha rett til å leve gode liv. Happy Pride, god fest og god protest!